Fungerer lyden også i dag, da, eller? Fungerer lyden også i dag på streamen, eller? Ja, det er bra. Den blir sikkert satt pris på. Hei, alle sammen. Jeg som er Hans Petter, er leder for en uke. Hyggelig å se på alle dere kom i dag. I dag er det 67 år siden Grace Hopper fant den første databølgen, en møll, i en datamaskin. Som satt fast i et relé. 67 år siden i dag. Jeg kommer til å sende rundt en deltakerliste med en kulepenn som jeg håper folk har lyst til å skrive seg på. Det er litt sånn for at vi holder oversikt over hva som er populært og ikke. Annet enn det, Kristian Fiskertjan var liksom litt sånn overraskende for meg et par uker siden at SPS Key Service ble drevet av en nordmann. Og jeg var sånn, hæ, rett vidt. Han må vi få hit. Så det har vært så hyggelig at han kunne gjøre. Selvfølgelig. Takk skal du ha. Ja, jeg kommer til å egentlig gå gjennom fire deler i løpet av dagen i dag. Først skal jeg gi en veldig mikrokort introduksjon til hva er OpenPGP og PGP. Det er bare et par slider for å få kontekst og litt begrepsforståelse og definisjoner klart. Utover det så kunne det vært et foredrag i seg selv å gå i dybden på, så ikke forventet at den skal være komplett. Men da kommer jeg over på det som egentlig er å snakke om, og det er jo SKS Key Server. Hva er det for noe? Hvordan fungerer det? Litt erfaringer og problemer som har vært underveis. Og da også over på litt tekniske detaljer rundt Codebase og hvordan denne kjører. Og så har jeg tenkt å avslutte veldig grunnleggende om altså keyserver-nettverket, hvordan disse her synkroniserer, og hvordan de keyserverne snakker sammen, og også hvordan administratorene kommuniserer, og det er jo på åpne lister der alle er velkomne til å delta. Men hvis man først begynner på OpenPGP og PGP, når jeg snakker om PGP, så er det en forkortelse for Pretty Good Privacy. Jeg bruker konsekvent begrepet om den softwaren som var laget av Phil Zimmermann, og som i dag er eid av Symantec, som kjøpte opp PGP Inc. Så PGP er en spesifikk software. Hvis man skal snakke om protokollen og standardene som er involvert, så bruker jeg begrepet OpenPGP, som da er definert i diverse IETF-standarder. Av de som er gjeldende i dag, så er det RFC 4880 som er hovedstandarden, og så er den utvidet med litt støtte for elliptiske kurve i RFC 6637. Det er vel de RFC-referansene jeg har tenkt å gå inn på i stor grad. Det vi først og fremst er for i dag, er jo bruken av OpenPGP i Unix og Linux environment, og det fungerer jo også i Windows og andre, men det vi ser som er den, eller for min del er den viktigste implementasjonen, er jo GNU Privacy Guard, altså GNUPG, eller bare for kort GPG. Så kort introduksjon om OpenPGP. Det er et hybrid kryptosystem. Altså, man snakker gjerne om et asymmetrisk kryptografi og symmetrisk kryptografi, og her er det altså da en kombinasjon av begge. Man bruker offentlige nøkler for integritetskontroll og identifisering av brukere, og man bruker også det for å kryptere session keys når man skal kryptere data. Men alt av datapakker i seg selv er kryptert med symmetrisk kryptografi, det vil si eksempelvis AES 128, og så genererer den en random string, eller random 128-bits nøkkel, som man da krypterer til hver av mottagerne som er mottager av den meldingen. Og en av fordelene med det er jo selvfølgelig at han slipper å kryptere en melding til hver av mottagerne når han sender det. Og det hadde jo også vært en del begrensning hvis man skulle brukt asymmetrisk kryptografi hele veien, blant annet på lengde av data. Så hvis man ser da på en standard nøkkel, og når vi snakker om nøkkel i OpenPGP-sammenheng, så er det egentlig
flere nøkler som involvert, så det egentlig et nøkkelknippe, men en standard nøkkel består av en primary key som er kapabel til å både sertifisere andre nøkler og også til å signere meldinger. Og så har man da en sub-key som har kapabiliteter for kryptering. Ja, når han da snakker om nøkler her, så er det som er i utgangspunktet fire nøkler basert på det jeg har beskrevet her. Du har egentlig en offentlig nøkkel og en privat nøkkel, både for primary keyen og for hver av subkeyene. Så der kan det fort bli litt begrepsforvirring, og hvis noen lurer på hva jeg mener i en gitt sammenheng, så er det bare å rekke opp en hånd, så skal vi prøve å ta det underveis. Så en nøkkel består av en primary key, en encryption subkey, og så består den av minst en bruker-ID. Det at den består av en bruker-ID, her er et eksempel på en av mine, gjør jo at det er mulig å knytte den nøkkelen til en identitet. Det er jo den forbindelse vi kommer til å ha en keysigning party etter den presentasjonen her. Det er jo nettopp for å prøve å jobbe videre med det. Og kravet at det kreves minst en user-ID i en nøkkel betyr også at primary keyen må ha kapabiliteter for sertifisering. Altså det kan ikke være en nøkkel som bare kan krypteres til. Selv om det eksisterer forslag til standarder som utvider det til det bruket også. Så kommer vi over på det jeg egentlig skal snakke om. Når man da har alle disse nøklene som folk genererer på egen hånd, og som man bruker for å kommunisere med hverandre, selvfølgelig i forbindelse med ordentlig verifisering, så har man nødvendigvis et behov for å finne en enkel plass å få tak i nøklene som tilhører hver enkelt. Det blir stort sett gjort via nøkkelserverer og nøkkeltjenere. Og per i dag så er det 107-110 aktive nøkkelserverer som er oppdaget i Polen og som fungerer. Og for å gjøre det enkelt for brukere å få tak i nøklene, så begynte da sks-keyservers.net i 2006. Og det fungerer da som en paraply på toppen av de serverene, og som kontrollerer om serveren er responsiv og oppdatert, og gir da den informasjonen tilbake igjen til brukerne. Kommer litt mer inn på det tekniske rundt det etterpå, men det er først og fremst jeg tenkte å se på her er forskjellige varianter av keyserverpool som vi ser på. Den som jeg kaller mainpool kjører på port 11371, og det er jo standard HKP-porten, og heter da pool.sks-keyservers.net. Det er den som er desidert mest brukt. Det er en keys.gnupg, som er standarden i nøkkelserver i gnupg-softwaren, er en CNAME til den poolen. Så også en del av de som ikke vet det, bruker den poolen som standard i installasjoner. For å gi en litt bedre kontroll på verifisering av serverene og muligheten til å kryptografere trafikken mellom brukerne og serverene for å unngå en lekkasje, for eksempel hvis han oppdaterer den hele nøkkelringen, så vil han jo sende forespørsler for hver og en nøkkel. Så har vi også i senere tida eksperimentert og for så vidt satt i produksjon HKPS-polen. Altså HKP er jo protokollen for nøkkelutveksling, så vi bruker S-en her på samme måte som i HTTPS. Altså, så vi legger på et lag med TLS i forbindelse med det. Den kommer vi til å komme nærmere tilbake igjen til hvordan det er løst teknisk, og ikke minst ROT-sertifikatet som er brukt som Certificate Authority for å få til den type konstruksjon. I tillegg til det så oppdager vi periodevis at der er jo pool her, inkluderer jo i utgangspunktet alle serverene på kloden. Hvis den sitter da i USA, og sende til en server i Europa, så er det naturligvis en høyere delay. Og for å kunne begrense det noe mer, så har vi satt opp, geografiske poler. Så vi har, i øyeblikket er det tre stykker som er aktive, Nord-Amerika, EU og Oceania. Så vi kommer til å komme litt inn på hvordan man allokerer til de forskjellige polene basert på kvantitative data. Og så er det
for å være litt firewall-friendly, så har vi også en egen pool her på P80, som man kan bruke hvis man har trøbbel med brandmurer på vanlige portene. Noe som faktisk er ganske vanlig i en del bedriftsnettverk, der det gjerne er proxyer involvert. Så den bruker jeg mye selv når jeg er ute og reiser, blant annet. I tillegg til det så er det egentlig de to gjenstående variantene som har blitt brukt til litt forskjellige ting underveis. Jeg har en som heter subset.pool. Den er litt spesiell i det at den alltid bare inkluderer serverer som er oppgradert til å inkludere den siste funksjonaliteten som er tilgjengelig i Q-serverene. I øyeblikket så betyr det at det er bare versjon SKS 1.1.5 som er inkludert i den. Og den har da i utgangspunktet full støtte for elliptisk kurve basert på NIST Prime-kurven, BrainPool og Serpent-kurven. Når den blir oppgradert, så kommer det også da til å være der er i øyeblikket en draft som er skrevet av Werner Koch for å inkludere ED25519-kurve som standard, og det kommer nok til å bli standard i neste GNUPG-versjon, altså versjon 2.1. Uten å gå alt for mye i detalj på det, så er den siste poolen High Availability, HA.pool. Tidligere så inkluderte den serverer som lå bak en reverse proxy. SKS kommer til å komme mer inn på kodebasen i den etter hvert her, men den har et par svakheter i forhold til å besvare simultane forespørsler, og for å gjøre det så legger man da gjerne en proxy-server i forkant som håndterer alle forespørslene, slik at den reduserer latencyen og responstida på serverene. Og det er et krav for å delta i hovedpoolen per i dag, og dermed så er HA-poolen egentlig ingenting spesielt i forhold til den i øyeblikket, men både av backwards capability-grunner, for det er en del som har den spesifisert, og også fordi at jeg kan tenke meg å gjenbruke den på et senere tidspunkt, så er den også fremdeles tilgjengelig. Det jeg kan tenke meg å bruke den til på et senere tidspunkt, det er blant annet vi driver og eksperimenterer med cluster, der han har en load balancer på hver av de reverse proxyene og flere instanser som ligger i bakgrunnen. Vi driver og undersøker om man får bedre respons på det kontra og bare distribuere lasta over på flere. Men hvis vi kommer til at det er hensiktsmessig, så kommer den her til å bli brukt for det formålet. Så vi snakker om pooler. Når jeg sier en keyserver pool, hva betyr så det? Keyserverene opererer på standalone basis, og det er administrert på frivillig basis av både institusjoner og private individ. Så det keyserverpoolene jeg har på toppen av det fungerer som en DNS run-robin-pool. Det er mange som tror det at det betyr at alle forespørsler går via mine serverer. Det medfører ikke-riktighet. Det er ikke en proxy-løsning. Dermot så er det en DNS run-robin-pool. Og hva er en DNS run-robin? Vel, når man sender forespørsel til en DNS-server, hvis man da får en så lenge man får mer enn en respons, for eksempel en A-record for IPv4, så vil den lokale resolveren gjøre et valg og velge randomly mellom de forskjellige serverene hvilken man skal kontakte. De polene jeg har, de responderer så frem den finner nok deltakere til å gjøre det mellom 10 og 15 servere til enhver tid. Jeg kommer litt inn på hvor ofte hvilke serverer som blir rapportert blir slått inn i bildet, men det betyr da at den lokale resolveren gjør et valg mellom de 15 serverene hver gang den kobler til. Så den skal i utgangspunktet koble til forskjellige serverer hver gang de gjør en forespørsel basert på den listen. Og den listen den blir regelmessig oppdatert. Og så er det selvfølgelig komplikasjoner. Når jeg sier at den blir oppdatert, så betyr det at den blir oppdatert på ROT, DNS-serveren som jeg administrerer. Og så er det da flere andre som kjører andre DNS-serverer som slaver, og så har man selvfølgelig caching DNS-serverer innimellom som gjør at det til enhver tid er forskjellige
responser til forskjellige brukere på tvers av kloden, hvordan det ligger i det hierarkiet. Så key-serveren er tilgjengelig da både ved IPv4 og IPv6. Der er også egne stack-baserte subpoler for hovedpolen spesielt. Hvis noen skulle ha problemer, for eksempel med IPv6-støtte, så gjør at man blokker, så kan man da fremtvinge at det kommer på IPv4 ved å bruke den prefiksen. Tilsvarende motsatt vei, hvis man har lyst til å teste IPv6-oppkobling, så kan man bruke ipv6.pool.sk-skrivsørenet. Så, vi snakker om key-serveret. Hva er en key-server? Vel, av 170 key-servere som i utgangspunktet er oppdaget av Polen nå, så er 168 av de kjører SKS, og to stykk kjører en key-server som heter HockeyPuck, som er et eksperiment som er skrevet i Go. Så vi snakker først og fremst om SKS, altså Synchronous Key-server, når vi snakker om key-server i OpenPGP-sammenheng. Det ble startet av Jaron Minsky, og det var først og fremst en PhD-thesis om optimal rekonsiliering av to sett, altså rask synkronisering av informasjon mellom flere databaser og flere instanser av en felles database. Og det er da en implementering av hans teorier i den PhD-thesisen som da er resultatet for, eller som da utgjør SKS. Den er skrevet i objektiv Camel, funksjonell programmering og et språk som fungerer tålelig bra. Og den erstatter først og fremst PKS, som var da den gjeldende key-serveren frem til SKS kom. PKS hadde egentlig flere problemer på det tidspunktet. For det første så støtter den ikke alle funksjonalitetene i RFC 4880, som da var kommet. Men kanskje viktigere var at den hadde begrensninger i forhold til utveksling av nøkler mellom serverer, og hadde ganske mye begrensninger, for den brukte e-post som middel for kommunikasjon mellom serverene i stedet for å ha en egen protokoll. Og det kan man jo se for seg hvordan det eskalerer hvis man har en noenlunde god vekst, så det var greit å få et alternativ. Det er jo alltid slik at fremvekst kommer gjerne litt sånn stegvis og i paradigmeskiftet her, og dette her er vel kanskje det paradigmeskiftet i hvert fall på key-serverene som har vært nå, så får vi se om det kommer noe annet. Så SKS, det var da startet av Jaron, og så er det da John Klispe og meg selv som er andre utviklere på det prosjektet, sammen med et par faste contributors til det. Så det er åpen kildekode. Hvis noen kan OCaml, så må de gjerne digge inn på den og komme med contributions. Det setter vi alltid pris på med gode forslag og spesielt patcher. Så key-serverer, greit. Hvordan kommuniserer klientene med key-serverene? Her trenger man ikke nødvendigvis gjøre det vanskeligere enn det er, så man kommer opp til Horowitz Key Protocol, og når vi snakker om HKP, så er det en referanse til den. I bunn og grunn så er det et sett av API-forespørsler som går over vanlige HTTP-forespørsler, så egentlig er det bare en webserver som responderer. Kommer litt inn på hvordan man kan gjøre spørringer mot key-serverene manuelt, om man ønsker å gå litt inn på det etterpå. Men det har aldri blitt en formell standard med HKP, så det var Daniel, eller David Shaw, som skrev et draft i sin tid, som har blitt implementert både i GNUPG og SKS, og de fleste andre klienter som snakker med serverene. Men videre utvikling har aldri blitt formalisert, så det fungerer i samråd mellom de forskjellige utviklerne og communityer i ja, spesielt GNUPG og SKS. Så vi har en ganske god dialog når vi ønsker å gjøre endringer der. Ja. Med i
Det har blitt foreslått ved flere anledninger, men det ingen som har tatt seg bry med å standardisere den, fordi man anser det som standardisert i referanseprotokollene som da finnes i GNUPG og SKS. Men det er ikke tvil i det at det nok er på sin plass å få en standardisert. Spørsmålet er om det er HKP-protokollen som er den største punktet som gjør at det blir vanskelig å implementere for eksempel offentlig sektor. Altså det, da kunne han like gjerne brukt LDAP som en keyserver, som også er et alternativ i både GNUPG og PGP. Så hvis det var bare det som stoppet en implementering av OpenPGP, så har man en alternativ som er fullstandardisert. Så det viktigste er vel å forholde seg til implementasjonene og de forskjellige softwaren før man kommer til den der, kanskje. Men det er absolutt noe som bør vurderes. Det husker jeg ikke i hodet, men vi har den skjemaen liggende på PC-en et sted. Så hvis du sender meg en e-post etterpå, så kan jeg komme tilbake igjen til det på det. Det er i stor begynnelse av grunn det som blir brukt av Symantec. Ja, så har vi nevnt at det eksisterer andre keyserverer, men de er i stort sett bare eksperimentelle. Så her ser man et par av forespørslene man kan gjøre mot en keyserver. HKP er som sagt bare vanlig HTTP, vanlig HTTP som har en spesifikk port. 11371 er definert som standardport. Og så har den da en spesiell form for forespørslene. Man ser det starter med dash pks dash lookup. Det er en standard som er definert. Og så har man en operations-funksjon her, så hvis man går inn på enhver nøkkelserver og går inn på oppstats, så vil man få informasjon om når keyserveren, hvor mange nøkler som eksisterer på keyserveren, hvem den keyserveren har som peers, altså naboer i nettverket, og også hvor mange nøkler som har blitt lagt til den keyserveren i løpet av de siste dagene, og histogram på hver av de. Og det er den websiden jeg bruker når jeg genererer informasjonen som jeg bruker i polene. Da går den rundt og begynner på en keyserver, får tak i neighbor, og da gjør en discovery, og så legger man til de, og så går man videre. Så det er en ganske sentral side. Så har man de som er brukt hvis man går inn og faktisk har letet etter nøkler. V-index, for verbose index, kan man gå inn for eksempel på min nøkkel, og hvis man bruker den search-phrasen som er skrevet her, og som min e-postadresse, så får man da flere nøkler som tilhører meg, blant annet et par testnøkler med elliptiske kurver som er tilgjengelige, som jeg ikke bruker så mye i praksis. Og så har man kanskje det mest brukte av alle, når man ikke går inn og ser på keyserverene selv, men faktisk ber om en nøkkel i klientsoftwaren, så kjører den en get request. Og da kjører den også med det som her heter options like MR, altså machine readable. Det gjør da at den stripper bort alt av overflødig HTML og bare returnerer nøkkelen som en attachment tilbake til klienten. Så det er nok den mest brukte operasjonen av alle. Så hva er kravet for å delta i poolen? Vel, åpenbart så må det respondere til HKP-request på den definerte API-en, ellers vil det ikke være mulig for klienter å bruke den. Antallet nøkler som er på serveren kan ikke avvike for mye fra de andre serverene. Skal ikke gå veldig mye inn i detalj på hvordan den blir kalkulert. Det står litt om her. Jeg kjører en two-pass-process og kalkulerer variansen i poolen, og så tar jeg bort litt outliers og kjører den kalkulasjonen på nytt igjen. Og så begrenser jeg det slik at den tillater til enhver 10-300 nøkler i Slack. Og grunnen til det er at en del keyserver bare oppdateres en gang om dagen. Så hvis man har en keyserver som oppdateres daglig, så vil det føre til større varians i antallet som blir presentert, selv om de faktiske nøklene er tilgjengelige på alle serverene til enhver tid. For det krever litt av maskinen å kalkulere de statistikkene, og standarden i SKS gjør det bare en gang om dagen. Mainpoolen krever også at nøkkelserveren er oppgradert til SKS 113. Den er mer enn 2 år gammel, men den er funksjonell så lenge man ikke skal se på elliptiske kurver. Skal vi se, bare spørsmål? Ja, bare bekreftet på meg selv at kravet på 2
riktig. Og så har man en del mer tekniske krav. Serveren må respondere med et fully qualified domain name på standalone basis. Altså det skal være godkjent domenenavn. Og man kjører en del tester på konfigurasjonsproblemer som har vært kjent fra tidligere. Og sjekker responskodene og at man får de forventede resultatene på de for å og sørge for at det er responsiv for klienter. Den tester også at det faktisk er en reverse proxy i forkant av serveren. Det den først og fremst ser etter da er en HTTP via header, men den kan også sjekke navnet som er returnert på webserveren. For eksempel om den inneholder Apache eller Nginx, så vil den automatisk komme inn selv om den ikke har en via header. Via header var en senere utvikling for at den fremdeles kunne respondere SQS i et sånt scenario. Så sjekker den at serveren ikke er inkludert i en global exclude list. Jeg har en, og den er manuelt vedlikeholdt. Det er bare hvis at en keyserveroperator ikke ønsker å være del av poolen, eller hvis jeg ønsker å ekskludere en server som jeg vet har problemer, eller kommer til å ha problemer. For eksempel hvis det er en migrering fra en location til en annen, så blir det gjerne meldt fra om på mailinglisten for operatorer, og da kan den listen brukes for å ekskludere serveren i en midlertidig periode. Også sjekker den da videre om keyserveren responderer på port 80, for eksempel, om den skal delta i P80-polen, og også om den støtter da TLS og HKPS-protokollen. Og for HKPS, i og med at den potensielt kan kjøre i en høyere security zone, så sjekker man også at den ikke er utsatt for det som er CV-2014-3207, det er en cross-site scripting-angrep som har blitt rapportert inn i SQS, og som er fikset i versjon 1.1.5. Det er i bunn og grunn en ikke-persistent attack, så den kan, hvis man sender en spørring til klienten, så gjengir klienten den eksakte stringen, men da for eksempel tillater det å kjøre JavaScript, og i og med at HKPS og TLS kan kjøre i en høyere security zone enn ikke kryptert og identifisert trafikk, så er det strengere krav for å være i den, så den må være oppgradert til 1.1.5 eller kjøre med et oppsett som gjør at den type angrep ikke lar seg gjøre. Det er blant annet en del av Apache-konfigurasjoner som lar seg håndtere det. De geografiske polene er litt artigere å snakke om. Jeg har ikke tenkt å snakke så veldig mye om det i dag, men her er kalkulasjonen for hvordan jeg kalkulerer det. Det som er litt mer interessant er at jeg kjører en update-run på alle serverene minst en gang hver time. I forbindelse med det, for å få de geografiske polene til å fungere som de skal, så har vi satt opp lyttestasjoner rundt omkring i verden. Og det jeg gjør når jeg kjører en spørring mot serveret da, er å sende en forespørsel til en av de lyttestasjonene, og så sjekker den responstiden til å laste ned nøkkel fra de forskjellige key-serverene. Og basert på hvordan de lyttestasjonene da er geografisk lokalisert, bruker jeg da timingverdiene som kommer tilbake igjen og kalkulerer en vekt, basert på den formelen som står her. Det er også den vekten som blir rapportert da, som SRV, den bruker DNS Service Records i hovedsak. Så man kalkulerer en vekt per server, og så sorterer den da serveren på det resultatet og inkluderer de 10-15 beste for hver av polene. Så mens alle andre polene enn de geografiske polene vil være en random selection av de serverene som i utgangspunktet kvalifiserer, så vil denne være deterministisk i den forstanden at mellom oppgraderingen fra time til time vil alltid være de samme serverene som er inkludert i responsen. HKPS-polen er ja, det er vanlig TLS og det er vanlige HTTP-spørringer som ligger til grunn for protokollen her. Og den er definert på port 443 i draftet. Så det, da slipper man en del firewall-problematikk. Så det kan ofte være greit å bruke den i stedet for 11371, rett og slett fordi at den slipper gjennom trafikken. Men så begynner det da som er litt moro her. For hvis man da har, ja der er vel 20 forskjellige serverer som er inkludert i den, og skal respondere på den samme navnet, så er det naturlig nok ingen global rotsertifikat og vanlig utsteder
som har anledning til å utstede et sertifikat som vil fungere for alle de. Da måtte man enten ha delt samme private key hos alle, eller som man må gjøre sånn som vi har gjort det nå. Vi bruker en egen root-sertifikat som er driftet av meg, for de key-serverne som er inkludert i den poolen. Så der fungerer det i hvert fall svært bra så langt. Den inkluderer en common name, som er hostnamen på serveren, og så har den en subject alt name for HKPS-poolen med alle aliasene som hører hjemme der. Og da bruker man gjerne SNI når man kobler til serveren, altså server name indication, så det krever faktisk TLS 1.1 når man kobler til. For en del av operatorene kan enten delta i flere keyserver pools, eller at man ønsker å ha et vanlig sertifikat signert av en vanlig root-CA for common name, hvis man kobler til basert på den. Men det er i hvert fall tilnærmingen som vi har brukt for å få det til å fungere. Så det sertifikatet er tilgjengelig på adressen som står her, og den er også selvfølgelig linket til fra websiden, og signert med min OpenPGP-signatur. Det blir også publisert en certificate revocation list, som også følger med da i root-sertifikat, eller i hvert enkelt signert sertifikat, så ligger det en referanse til den, om man skal bruke den. Og det sertifikatet, root-sertifikatet, er også inkludert i GNUPG i versjon 2.1, i DIR Manager-implementasjonen som er der. Den er ikke aktivert som standard, men den ligger der klar for aktivering hvis man velger å gjøre det. Så det finner man mer informasjon om hvordan man setter det opp på websiden her. Og så har jeg, bare for å vise hvor enkelt det egentlig er å bruke det root-sertifikatet, tatt med konfigurasjonslinjen man bruker i GNUPG 1.4 og 2.0-bransjene. Et lite tips hvis man bruker Debian-basert distribusjon, og det ikke fungerer, så last ned en pakke som heter GNUPG-curl, så man bruker en full curl-implementasjon og ikke curl-shim. Den tåler ikke TLS-støtte. Så lenge man har en full curl-implementasjon, så skal denne fungere straight out ved å inkludere CSR-file. Hvis man bruker GNUPG 2.1, som er development-bransjen, vil den her heller ikke fungere, for der er det DIR Manager som tar av seg alle key-serverene. Man bruker ikke lenger key-server-helpers som man har gjort før. Så har man spørsmål om det, så send meg en e-post eller kontakt meg på IRC, så skal jeg hjelpe til med det. Så jeg tenkte å kunne se litt på geografisk rekkevidde av bruken av de keyserverpoolene man har. Nå skal det sies at dette er basert på besøkene på websiden. Og keyserverpoolen er jo en DNS-pool som da er replikert med slaver. Og en del av de som er del av de slavene er også Anycast-klusteret. Så informasjonen her er besøkende på websiden, som naturlig nok avviker fra faktisk bruk hos en del klienter som bruker dette som standard. Men selv om man ser på besøkende på websiden, så synes det at det er en ganske god global rekkevidde. Her ser man det per land. Og til mer blåfarge der er til flere besøkende er der på websiden fra det landet. Så man ser først og fremst at Nord-Amerika og Tyskland er jo de landene som man gjerne forventer er langt oppe på brittet. Spesielt tyskerne har fått veldig inn opp for kryptografi den senere tida. Nord-Amerika er jo oppspringet for PGP og har gjerne lengre historie. Ja. Dette er ikke normalisert på botten? Nei, dette er bare besøkende på websiden i absolutte termer. Så man ser skalaen nede til venstre. Så de mest blå er 1200 stykk i løpet av dette en måneds observasjon. Men det er i hvert fall en relativt global rekkevidde på besøkende på siden. Det håper i hvert fall at det fortsetter. Det er jo alltid interessant å prøve å finne en common denominator som passer for flere brukere. Men det har i hvert fall ikke fått veldig mange åpenbare klager på tjenesten. Deremot så har vi vært borte litt kompabilitetsproblemer og gjort litt erfaringer opp igjennom når det kommer til både protokoll og oppsett.
For GNUPG så har vi oppdaget at det er en del interessante ting hvis man begynner å aktivere DNS service records, SRV records. Så der har man, ja, det jeg refererer til her som issue 1446 og 1447, det er da issues i bugtrackeren til GNUPG. De har langt på vei blitt fikset, men på grunn av at de ble fikset så sent som på slutten av fjoråret, så har jeg ikke aktivert en del funksjonalitet i Q-server pools før jeg vet at ting fungerer ordentlig, og også for å gi tid til å oppgradere til de versjonene. En del distribusjoner, i stedet for å oppgradere full versjon når det kommer en release, så backporter de bare security fixes og holder minor versions, spesielt Debian gjør dette. Selv bruker jeg mest Gnome, og det er Gnome, sier jeg, Gentoo, og der har man jo rolling releases og gjør full oppgraderinger med de fordeler og ulemper, ulemper det har. Så inntil videre så er det eneste plass man finner SRV records, det er for de geografiske polene, ellers så kjører man vanlig A og kvadrupel. Ja. Hvis man har lyst til å aktivisere SRV records i sitt domene for å sørge for at GNUPG finner serverene i poolen automatisk, hvordan bør de se ut? Kan du gjenta første biten? Hvis man ønsker ja. I sitt eget DNS-domene å sette opp SRV records som peker til denne poolen, sånn at GPG finner nøkkelserveren automatisk, hvordan bør den SRV recorden se ut? Nei, det kan vi for så vidt komme tilbake til, men det underskår pgp-key.tcp og så videre. Men det har vi spesifikasjoner på, det har vi spesifikasjoner på, så det kan jeg vise hvis du bare sender meg en e-post eller kontakter meg på IRC, så kan du få den stringen. Ja, det i utgangspunktet er det tillatt å åpne for blant annet andre porter enn 443 for HKPS og 11371 for standard forespørsler. Der er støtte for å detektere det i Polen per i dag. Den er ikke aktivert. Det er flere grunner. For det første så gjør det vanskeligere å garantere at nettverkstrafikken faktisk slipper gjennom på den porten. Altså per i dag så vet man spesifikt hvilke porter som åpnes for at hver av polene skal fungere. Hvis man tillater der at administratoren får fritt spillerom på å velge porter, så kan man fort kommer borti firewall-problematikk på enkelt oppsett, så det er ikke sikkert det er lurt å gi den fleksibiliteten. Men det er ting som vi ser etter hvert, hvordan det slår ut. Det som gjør det lettere å si det for HKPS-polen spesielt, som går på port 443 og dermed standard med vanlig HTTPS-forespørsel, er jo nettopp det at systemet baserer seg på server name indication og TLS-implementasjonen av det. Det har jo et par resultat. Det ene er at det ikke fungerer på Internet Explorer under Windows XP. Den fungerer jo ikke med SNI. Hvorfor noen velger å benytte det operativsystemet den dag i dag uten å motta hverken sikkerhetsoppgradering eller annet, det får nå være deres sak. Så vi har sagt det sånn at ok, hvis de ikke får det til, så er det deres problem, og så får de heller bare la det gå deretter. Men nettopp det at det er mulig å gjenbruke portene, da både port 80 og port 443 tar bort en del av behovet for å tillate at ting går på egne porter. Ellers så kunne det blitt vanskelig å få satt opp en HKPS-pool. Fordi flere av de volunteers som bidrar med nøkkelserveret gjør jo det på ikke-dedikert hardware, og dermed har behov for de portene for seg selv. Så hvis man ser litt på codebasen til SKS Key Servers, den var jo startet da i 2006. Hadde et behov for tjenesten selv, og den viste seg at det ble populært hos andre, så den har fortsatt blitt utviklet. Men det startet jo da som egentlig ganske enkel PHP og bash-kode som lå til grunn, og det har videreutviklet seg. Per i dag så er det ca. 14 000 linjer med PHP-kode, så det er jo en relativt enkelt prosjekt, objektorientert og forhåpentligvis relativt oversiktlig. Det er åpen kildekode, så det er Subversion Repository som ligger på code.google.com.
Nei, jeg har ikke tenkt å konvertere den til Git. Det gidder ikke. Den fungerer fint i Subversion. Så med mindre trenger funksjonaliteten for mye branching, så blir den liggende der som der den ligger inntil videre. Og det, rent teknisk da, så er crawleren executed en gang per time. Det er jo en mulighet for meg selvfølgelig å velge hvor ofte den skal kjøre den oppdateringsrunden. At den kjører nå en gang per time er fordi at koden har blitt optimalisert såpass at det går bra. Jeg tror ikke nødvendigvis det er hensiktsmessig å kjøre noe oftere, fordi man uansett har intermittent network delays, og man får den informasjonen man vil om en nøkkelserver er tilgjengelig hvis man har timebaserte observasjoner. Så jeg tror ikke jeg kommer til å kjøre noe oftere enn det, men primary DNS-serveren oppdateres hvert 15 minutter. Så det vil si at for mainpoolen så er det 110 servere som ligger i den nye øyeblikket. 107 var det vel når jeg så det. Av de så blir da 10-15 valgt randomly. Så hvert 15 minutter så får man da en ny selection fra de prekvalifiserte serverene som ligger i den. Og det er altså denne grunnlag for distribusjon til slaveserverene og en del forward, altså caching-serverene underveis i DNS-systemet. Så to brukere som sitter på forskjellige nettverk vil antageligvis få forskjellige serverer gitt til seg ved en forespørsel. Og nettopp det sørger jo for at han får en load balancing på tvers av serverene, slik at det ikke er alle brukerne som får de 10 eller 15 serverene som til enhver tid ligger på primary-serveren, men man bruker faktisk alle serverene som ligger i poolen, men man drar da nytte av at det er caching underveis i laget her, som gjør at ikke alt er oppdatert til den primary-serveren til enhver tid. Så det fungerer ganske bra for å distribuere last da. Det har også blitt etter hvert mer profesjonalisering på hvilke DNS-serverer som er tilgjengelig. Jeg husker en gang for et par år siden, jeg lå på en solseng i Gran Canaria og koste meg en påskeferie, så begynner jeg plutselig å få telefoner fra, ja, to telefoner fra Tyskland i hvert fall, og en telefon fra USA, som lurte på om alt var bra. Da hadde det vært noe Fukushima-angrep eller ulykke i Japan, og samtidig som det skjedde, så var selvfølgelig min pool da utilgjengelig, fordi DNS-serveren hadde skrudd seg av helt ikke-relaterte årsaker. Men det skapte da en del panikk, så i etterkant av det så fikk vi gått igjennom en del av oppsettet på key-serverne. Tidligere var det bare min egen infrastruktur som lå til grunn for det. Nå er det distribuert over på en del nettverk rundt omkring i verden, og i hvert fall to eller tre av nameserverene som ligger til grunn for slavene her er Anycast-serverer som da er på globale nettverk og veldig godt tilgjengelig. Så hvorfor har dette her da blitt mer og mer komplekst og hatt et behov for å bli mer og mer standardisert og optimalisert? Vel, når jeg begynte i 2006 med det prosjektet her, så var det maksimum 15-20 key-serverer som lå til grunn. Så først og fremst da, hvis han gjorde en linjær scan av alle serverene, så tok det ikke så fryktelig lang tid før de serverene var kontrollert i sin helhet. Vel, hvis man da har en linjær skalering basert på antall key-serverer, i tillegg til at man stadig la til nye sjekker, nye kontroller, så gjorde at ting tok lengre tid, så man faktisk fikk en eksponensiell vekst der. Så måtte noe skje. Så for en del år tilbake igjen, så medførte det at jeg skrev om hele softwaren i grunn. Og den er nå parallellisert. Og man har da egentlig en veldig enkel executable som returnerer da JSON-kode tilbake til den opprinnelige forespørselen. Og den blir da executet parallelt. Så når jeg gjorde den omskrivingen, og da var det vel en 70 server tilgjengelig totalt, så var det en run da oppe i 15 minutter. Og klart, jeg visste at run tok 15 minutter i seg selv, så begynte det å bli vanskelig hvis det skulle oppgraderes hver time, for da stod han og jobbet kontinuerlig. Så det begynte med at han oppdaterte seg en gang om dagen, og så ble det to ganger om dagen, så ble det fire ganger om dagen, og nå er vi på en gang per time, og som sagt, på et eller annet tidspunkt så må han si at det er nok.
Og jeg tror nok vi har nådd det punktet nå. Men nå kjører jeg en standard run på 3,5-4 minutter. Fra enten jeg starter manuelt eller enn jeg starter som en kronjobb. Og det meste av den tiden er faktisk ønsket delays. Det er blant annet randomisert time, eller delay og sleep times når man eksekuter den crawlen for å unngå at alle 100 serverne skal bli kontaktet samtidig og flushe gjennom pipen, så fordeler man nettverkstrafikken på en bedre måte med en random delay der. For å unngå å dosse meg selv. Jeg har vært borte i det også. Så paralleliseringen da skjer ved å bruke libevent, C-library som er implementert da i PHP. Og det standalone PHP-skriptet som kjører da, det returnerer JSON-data tilbake igjen, og man sjekker da P-network til hver av serverne, og hvis man finner en ny server som ikke allerede er kontrollert, så blir den lagt til i en gjenstående pool av servere som skal sjekkes, og når den er tom, så sier man at prosessen er ferdig. Fordelen med å skrive om koden til å gjøre det, var også at det gir at jeg har mulighet til å teste spesifikke serverer. Hvis det er en key-server-administrator som har spørsmål om hvorfor han ikke er i poolen, eller hvorfor noe ikke fungerer, så kan jeg eksekute en enkel spørring mot en enkel server. Tidligere måtte jeg kjøre en full runde med alle serverene for å få nyttig debug-informasjon tilbake igjen. Så den fungerer tålelig bra for mitt bruk i hvert fall. Underveis så har det vært litt... Det er mange meninger om PHP. Enkelt har spurt meg hvorfor jeg ikke skriver om koden til noe annet. Det er jo både mye sikkerhetshessel som følger med i PHP, og også en del usability-problemer. Samtidig så mener jeg det at man skal klare å skrive en OK-kode og sikker kode, uavhengig av hvilke språk man bruker for å skrive den, og mye av kritikken på PHP er at den ikke er konsistent i rekkefølgende argumenter for funksjoner, for eksempel. Det den derimot er konsistent med rekkefølger på argumenter i forhold til de underliggende bibliotekene som den implementerer. Så hvis man for eksempel er vant til curl, så kjenner man seg igjen i PHP sin rekkefølge, i stedet for at PHP har prøvd å standardisere en rekkefølge på toppen. Man kan like eller ikke like det, men jeg er i hvert fall vant nok med den til at jeg ikke ser på det som et veldig stort problem. Og sikkerhetsproblemer, vel, det får han ta seg av underveis når man ser det. Det er også del av sikkerhetsteamet i Gentoo, så hvis den ikke er oppgradert hver tid, så er det delvis mitt problem også, og min feil at den ikke er oppgradert, så da får jeg heller sørge for at den er sikret og oppgradert etter beste evne til hver tid. Men derimot, på den funksjonelle siden, så har det vært en del problemer, eller det har ikke vært mange, men det har vært et par utfordringer i PHP. Blant annet så støtter den ikke SNI, og som vi var inne på, så er det basisen for TLS-poolen. Så for å implementere TLS-poolen ordentlig, så kjørte jeg i flere år en patchet versjon av curl, som til enhver tid skrev om SNI, og laget en SNI basert på HTTP-hosteren. Nå er det håndtert i senere versjoner, og har blitt oppgradert først i curl, men den løsningen de kom med i curl var da selvfølgelig ikke implementert i PHP 5.5, så da måtte den implementeres der i stedet for. Men jeg har nå fått skrevet om all koden på en slik måte at den ikke har behov for custom patches på noe level for å fungere. Så det er en fordel. Det samme var for øvrig med Certificate Revocation List. Det var ikke støttet før versjon 5.5.4. Så den måtte også patches opp da for å fungere før den tid. Men det er nå del av standarden. Ja. Jeg avslutter med litt hyggelig statistikk. Det her er antall nøkler som er tilgjengelig på key-serverne siden jeg begynte å rekorde statistikken. Jeg noterer antallet på den serveren som har flest nøkler tilgjengelig hver dag. Og hvis man ser den brekken i midten, så er det noen som kan gjette seg til hva som skjedde der. Det var da Snowden kom på nyhetene. Og
man kan i hvert fall se en ganske markant endring i veksttakten i antall nøkler der. Så det selvfølgelig flere ting som kan kommenteres rundt det. Det ene er jo selvfølgelig at dette her er antall nye nøkler, altså en del av det er migreringer fra eksisterende brukere og som har generert en ny nøkkel. Ja. Jeg slo meg at Tor-nettverket hadde en lignende knekk omtrent samtidig og lot seg imponere over det, men det visste jeg jo egentlig at det var et botnett som hadde tatt i bruk Tor. Er du sikker på at det er... Vi vet ingenting annet enn at dette er antall nøkler. Men vi har gått inn og sett på enkelte av de nye forespørslene for å se om det virker som ordinære brukere. Og det kan det gjøre. Det som er litt interessant hvis du ser på den daglige observasjonen her, som er barchart, så ser man et par spikes her. Og det er interessant at du nevner Tor-nettverket, for den største spiken der, det var en av, vel, det var ikke Tor, men det var et anonymt, privat keyserver-nettverk som plutselig hadde en lekkasje innimot det offentlige nettverket. Og man fikk da 7000 nye nøkler i løpet av en dag, fordi de nøklene som i utgangspunktet var på det private nettverket da kom inn i den ordinære synkroniseringen. Det er en av de gangene jeg har vært inne og sett hva nøkler som faktisk har blitt lagt til, for der undersøkte vi om det var en spam-attack eller om det var noe slikt. Og det viste seg som sagt å komme fra et privat nettverk som koblet til de nøklene. Men på det javne, så lenge det ikke er noe problemer med driftsstabiliteten på serverne og den type ting, så får nesten de nøklene være det brukeren ønsker de skal være. Om det er en anonym bruker som er knyttet til et nickname og ikke en faktisk person, eller om det er en signing key for en applikasjon. Det er ganske mange av de. En del av nøklene her er, for de som er kjent med Monkeyspear, så er det en måte både å identifisere brukere og servere i både SSO-protokollen og også å bruke OpenPGP for å verifisere nøkler som er brukt i ordinær HTTPS-oppkobling via en plugin. Så en del av de er det. Jeg kjører tidligvis litt statistikker på nøklene og type nøkler, altså lengde, algoritmer og slik. Jeg har inkludert her en link til den siste artikkelen jeg skrev om det i januar i bloggen min, da man har litt mer detaljert informasjon. Og det kommer jeg nok til å følge opp med jevne mellomrom og prøve å ha litt mer detaljert informasjon etter hvert. Spesielt så kommer jeg til å ha et fokus når og hvis GNUPG 2.1 blir releaset i fullstendig versjon. Hvis den da får EDDSA som default, og da ser utpregingen av elliptiske kurvenøkler i stedet for RSA-nøkler, og ser om man klarer å komme over på det sånn rimelig fort. Så her er nettverket som du så ut for en uke siden omtrent. Veldig oversiktlig og fint. Men det er da basert på de pairs som hver av serverne rapporterer, og her ser man hvordan de da snakker med hverandre. Så en del av det jeg holder på med når jeg studerer nettverket der og keyserverpoolen, så er det å se på hvilke servere som er dårligst connected, og om de ofte faller ut, om det er bottlenecks i systemet som gjør at man har kritiske punkt. Og det er mye en manuell analyse. Det er grafisk verktøy som å vise nettverket her er en av mulighetene for det, men det er også andre muligheter å analysere nettverket som struktur for å se at det er til enhver tid optimalisert. Det jeg ofte gjør da er å bruke mine egne servere og oppfordre andre til å operere med enkelte servere hvis de ser at de åpenbart trenger mer ressurser. Eller så er dette en av grunnene til at jeg har en manuell exclude-list som jeg kjører på Polen. Hvis jeg ser en server som ser ut til å kunne skape problem for brukerne fordi at den kan falle fra, så ekskluderer jeg den fra Polen, og så tar vi en ny vurdering av den på et senere tidspunkt hvis den har modnet seg eller fått flere connections. Så det var egentlig det jeg hadde tenkt å ta. Jeg tror jeg har 5 minutter igjen for å ta spørsmål, så timingen er sånn tålelig god. Så hvis noen har flere spørsmål om keyserver, enten som administrator og området rundt det,
eller å se på koden, så her inkludert link til både Wiki-siden vi har på SKS. På samme siden finner man også issue-trackeren og kildekoden. Og så har man også mailinglisten SKS Devil at non-GNU, som stort sett er en vennlig plass å stille spørsmål om både protokoller og implementering av SKS og rammeverket rundt. Ja. Det da noen spørsmål? Ja, vi kommer til å ha keysigning-party som starter nå når vi er ferdig med presentasjonen her, og det medfører i hvert fall at jeg blir værende her en stund. Så hvis noen har spørsmål, så må de gjerne ta det da etterpå, eller ta kontakt med enkelte. Ja. Det jeg lurte på, det var hvordan du først rotet deg inn i det her sånn. Hvordan kom du liksom, det var det du hadde lyst til å gjøre? Nei, jeg begynte i 2006. Det som gjorde at jeg tok over den da, var at jeg hadde behov for en sånn type tjeneste selv. På det tidspunktet var det veldig lite oversiktlig hva de forskjellige serverene var. Du hadde et par statiske key-serverpooler. Dette er jo en dynamisk pool som oppgraderer seg basert på et regelsett med jevne mellomrom. Du hadde et par statiske pooler som fremdeles eksisterer, blant annet subkeys.php.net. Anbefaler ingen å bruke den, for siste sjekket, og det var vel for et par uker siden, så var to av tre av de serverene som ligger der statisk død. Så den er ikke sånn veldig god sånn redundans i hvert fall. Og stort sett så får du bare en connection fail issue, fordi selv om resolveren velger da en av tre på hver forespørsel, så går den ikke videre til neste hvis den ikke får en connection. Man får bare en connection error. Det er jo en av grunnene til at det er viktig med en dynamisk pool som faktisk ekskluderer de serverene. Så ellers kunne man bare gitt, ja. Så han ser borte fra network delay, så kunne man bare gitt en liste med 110 servere da, og så kunne man iterert gjennom alle. Og det er det faktisk til en viss grad støtte for i GNUPG 2.1. Der vil man faktisk, hvis man har en connection error på en server, sende forespørsel til en annen server i stedet for, slik at det blir sømløst for brukere. Så der er en del forbedringer i så måte i den strukturen. Men det som skjedde samtidig som at jeg begynte med den der, eller det som gjorde at jeg fikk ideen, var at det var en tysker som hadde en keyserverpool som var, ja, den var oppgradert semi-automatisk. Han hadde et sett med skript, men han oppdaterte DNS-resultatet manuelt. Og han hadde da begynt så smått med det en periode, men han sa at dette ble for mye å holde styr på i 2005-2006. Og da sa jeg at ja, men jeg har behov for dette der likevel, og det tar ikke meg så lang tid å skrive noe kode, så gjør dette automatisk i stedet for. Og jeg begynte å ha det som en tjeneste som da ble tilgjengelig gjort offentlig. Så det var vel litt tilfeldigheter med at jeg hadde tid og interesse. Jeg har brukt GNUPG i godt over et tiår. Jeg forteller vel litt om at han begynner å bli gammel, men så jeg hadde interessen en del år i forkant, men da den tjenesten som jeg hadde funnet frem for å holde styr på serverene datt bort, så kom jeg til at jeg like gjerne kunne erstatte den selv. Det er på Polen da. På key-serverene så hadde jeg jo da kjørt min egen key-server også i forkant av det. Så det ble naturlig etter hvert å bare gå inn i developer-teamet og få litt fremgang i ting, og det begynte å... Det var en periode der jeg stagnerte litt hos enkelte andre, og da var det greit å komme litt ekstra manpower, så jeg kom inn der. Så det er mye tilfelligheter som ligger til grunn, og en del av interessen har jo bare vokst større i ettertid, og man får... Det er et utrolig flott community. Det er veldig mye trivelige folk, og man blir stort sett møtt med positiv reaksjon. Når jeg ser en positiv reaksjon, så er ikke det nødvendigvis slik at man blir dilledallet med. En del av teknisk interesserte personer kan være direkte, og hvis man blir bedt om å holde kjeft en beep idiot, så er det ofte en god grunn til det, og man skal ikke ta det så veldig personlig.
Men det er i hvert fall en godt rom for tekniske diskusjoner i de fora som er nevnt her. Så anbefaler folk som har interesse å ta kontakt. Det er et spørsmål. Jeg har et lite spørsmål her. Satt om min egen SKS-server på jobb for å passe på nøkler. Og søket der ser ut å være litt annerledes enn jeg hadde sett før meg. Hva er det egentlig man kan søke på i en nøkkelserver, og hvor fleksibelt er det, og ja, hvilke begrensninger man må huske på? Hvis man skal kjøre statistisk analyse, så anbefaler jeg faktisk å bruke HockeyPuck. Og det er den jeg bruker selv når jeg skal kjøre analytiske operasjoner på keyserverne. Den har faktisk PostgreSQL som database backend, så man kan kjøre vanlige SQL-spørringer på den. SQS er implementert i BDB, Berkeley DB, og den, det er jo en enkel key-value-server, ikke en relasjonsdatabase. Og det gjør det en del vanskeligere med oppslag av en del ulike ting. Så det den gjør når man søker etter en nøkkel, er en word search. Den blant annet begrenser til, det er vel minimum 3 tegn før man blir tatt inn i søkeverdien. Så hvis man prøver å søke på ntnu.no, så søker man bare på ntnu. .no blir ekskludert fra søket. Og hvis man prøver å søke på det, så får man en 500 exception caught-melding tilbake igjen, fordi den returnerer for mange svar i en standard konfigurasjon. Så den er ikke nødvendigvis like interessant, men det er jo også viktig for å unngå key leakage, eller information leakage, og også dosing av serverne. Så den må på et eller annet tidspunkt bare si stopp. Men hvis man skal bruke det til interne prosesser, så har du mulighet til å blant annet sette hvor mange nøkler som blir returnert. Så man kan sette det til et par tusen nøkler i stedet for, jeg lurer på om det er 500 som er standard i dag. Men selve søkingen er fremdeles begrenset da, til den indekseringen som er gjort i SQS, er gjort i et P3 som ligger som en egen standard database. Så hvis man som sagt skal bruke dette her til andre grunner enn for å hente nøkler, så vil jeg stort sett anbefalt å se på en som bruker en relasjonsdatabase i bakhånd, så han kan kjøre queries direkte mot databasen på en lettere måte. Men vi kan jo se på mer det på etter presentasjonen hvis det er spesifikke ting. Ja. Det er et spørsmål fra IRC, hvor den lurer på om du vet om noen av de populære Linux-distroene, om noen av de i sine pakker da har dine SQS key servers satt opp som default, om du vet om det er noen av de eller mange eller? Ja, jeg er i hvert fall package manager for SQS i Gentoo. SQS er også pakket i hvert fall i Debian, men den er stort sett tilgjengelig i flere distroer. Den er, når den er installert, så vil det være installasjon som en standalone keyserver. Altså man må fremdeles konfigurere den for å være en offentlig tilgjengelig instans. Grunnen til det er naturligvis at mange ønsker å ha en privat instans, for eksempel i jobbsituasjonen, at man bare ønsker en intern keyserver for den bedriften som faktisk ikke har gossiping med eksterne nettverk i det hele tatt. Og det er standarden, så hvis man skal bruke den, så må man stort sett installere både en reverse proxy foran, og så må man sende forespørsel til lista. Men der finner man mer informasjon på viken her, på prosedyrene for å få en ny server opp. Og når det gjelder den GNU GP-pakka, om den har poolen, selve poolen satt opp som default? Den poolen her er default i GNUPG-pakken, men man vil da se en forespørsel til keys.gnupg.net, som er en canonical name til den poolen her. Ja. Så det er en DNS-name. Men den er standard ut fra GNUPG. Det er en standard fra GNUPG? Mm. Ja, det er den som blir brukt standard der. Ja, ok. Jo, takk for tiden.